Oh my God. Det med den albaneren, det var ikke så jævla lurt. Og serber. Vi er ikke nå lenger. Og får de noe til gjengjeld, så skjønner de at vi er veldig, veldig lei oss. Det var nesten som jeg skulle kjøpt en bukett og sendt i et kort. Vad vill du? Han har dödat Ingvar. Ryktet säger att Ingvar har stulit en väska från greven. Greven? Jag tänker döda honom. Glöm det, Nils. Jag måste i alla fall försöka. Du er jo en suksess, Nils. Vellykka, fullintegrert innvandrer. Og innvandrer, det er positivt. I denne sammenhengen. Finner mig fan ikke i det. Det er de jævla albanerne. Servere. Mi smo imali čvrst dogovor, a oni su se držali tako što su mi i vreme je za osvetu. Krv za krv, sin za sina. Fan jävla østeuropeiske monkeys. Er ikke du kidnapper? Inte alltid. Men om du ska knäppa honom så måste du hyra en hitman. Finns en som kallas kinesen. Vad kallt är för en kines? Jeg er dansk. Jeg har faen meg en jobb som er vanskelig og krevende. Du er jo ikke nogen vigtig forretningsmand, Ole. Du er kriminel. Nils! Vänta lite! Har du blivit Dirty Harry nu, eller?